Han sitter i gavet til henne, skal ta... Jeg kommer fra byttdysjen og sånt. Jeg skal olje på da. Sitter i gavet til henne. Jeg ble kjent med en... Jeg ble kjent med en jente sånn. Og jeg kommer litt sånn i prat og sånn. Kvinner, de kan være veldig, veldig... De kan være litt farlig. Jeg har noen ekser som jeg har veldig lyst til å overleve dette her. Og... Når kvinnfolk kommer inn og liksom begynner å snakke om at de må i fengsel, de må i fengsel. Bare liksom få de vekk, altså. Det er ikke sånn jeg tenker da. Altså, jeg ønsker at alle skal få... sjansen, sånn. Så. Det skal jeg og Kristine få høre når denne dagen kommer. At, det, altså, folk overalt har lyst til å knerte dem bare. Hvis du ønsker om fengsel for evig alltid, det er det samme som du gjør. Det er så kult med denne oljen da. Smør den inn sånn som denne her. Jeg tror du får disse her... feteste tingene jeg har kommet på noen gang i livet mitt. Lage olje, altså. Du ser jo huden min nå, altså. Jeg har fått veldig bra sånn... Tu e curisha ha kata. Don son bolero, don son azúcar hecho a mano pura mano. Si mamani, manio mi cuchico. Y si ha fuecido de aquí, fue con su tiro. Da solo, ya que un chiste con su bolete dos de cruz. A la cosa de bagaje, gas, pa, tu lo sé. Profetí, mi, su, mi, mi, mi. Curisha, no, no, no. Altså, jeg har jo lært masse av Orisha da. De har jo en del fete låter da. At Trevide er kul. En fete rytme på nå. Hay un vestido para mí.
Fíjate que nada. Spännande, den dagen jag kommer lite längre fram och så söker han den så här utvecklar sig. För såklart, jag måste snacka med Kristina och spöra honom om dessa ting. Så för att hon får välja själv vad hon vill. Så. Det är inte säkert att hon vill bli gudinne. Så. Så. Vad kör du? Nej, jag vet inte. Aner sig. Mm. Jeg vet bare hva veldig mange andre ønsker. Det er ikke akkurat det jeg ønsker for henne, men det blir knallet dette her, altså. Å få det slengt i tre, å få den der i altså, å være besatt av dæmoner, altså, det er knallet. Og så får det i trynet sånn, så hele familien og alt får det snart. Hele Norges folk, sånn. Mange som bare kreperer bare av skammen av å høre at de har blitt, altså at de har blitt styrt av fremmede makter, sant? Uff. Nei, det gjelder å se hvordan folk reagerer. Jeg har i hvert fall prøvd å varsle det, ja. Prøv å si at myndighetene prøver å ta livet av dere, sant? Og jeg kan ha reddet livet på deres. Altså, ja. De kunne leve på en helt annen måte, altså de kunne vært i boks, hvis jeg kjenner. Altså, det er lett å være etterpå klok, men det er jo også noe som de må, jeg vet ikke, hvordan de takler det med. Vi ser. Vi snakkes.